Så jeg frykter ingenting. Men tema som du skal snakke om, det strafferett og kriminalitet I senmiddelalderen og tidlig nytid. Og den som skal snakke om det, han heter Ferdinand Lintho Neshagen, og han tidligere forsker ved Politihøgskolen. Så han skal foredra en stund. Når han ferdig, så tar vi kaffe og spørsmål og loddsalg og kaffespleis, sånn som vi pleier. Men da bordet ditt. Det var veldig fint. Mm. Da tror jeg du har fått både lys og bord. Nei, jeg tror nok ikke jeg ser veldig kriminell ut. For det eneste I min familie som jeg har funnet ut som hatt kollisjon med loven, det var en gutt som heter Ole Sørensen. Han var gjetegutt på Skårødegården I Lørenskog, og 13 år gammel. Og da de holdt på å bygge jernbanen til Eidsvoll, så la han stein på linjen der. Og så ble han da pågrepet. Satt 3 uker I lensmannsarresten og ble dømt til 16 slag ris. Men det det eneste kriminelle jeg har kunnet finne I taket. Så, nå har jeg skrevet ut dette her, men jeg, fordi at det så lenge siden jeg foreleste at jeg ville helst hatt et skikkelig skrevet manuskript, da, men jeg håper jeg får litt fres I dag likevel. Ok. Først skal jeg si litt om bakgrunnen for arbeidet jeg skal snakke om. For det første så skylder jeg amerikansk samfunnsforskning stor takk, meget stor takk. Det begynte med at min klasseforstander og engelsklærerinne I gymnasiet, Else Lionnes på Heggedalen, tok klassen med til biblioteket som The United States Information Service holdt åpen for alle interesserte. Der støtte jeg ikke bare på romaner, men også faglitteratur som viste nytten av statistikk, også I historieforskningen. Da jeg så senere begynte på historie og hovedfag, så ville jeg I tillegg til historiepensummet også legge opp statistikk og sosiologisk metode. Men da min veileder nektet meg det, så gikk jeg over plassen til Institutt for sosiologi, der jeg fikk lov å legge opp så mye middelalderhistorie jeg ville, forutsatt at jeg også la opp så mye sosiologi at jeg ble en ordentlig sosiolog. Det gjorde jeg, og magisteravhandlingen min, som het Kampen om bispeembetene I Gallia på 500-tallet, var like mye statistikk som det var latin. Og begeistringen for amerikansk samfunnsforskning som verdens ledende har ikke blitt mindre etter at Politihøgskolen 3 ganger sendte meg til den amerikanske kriminologforeningens årsmøte. For med den solide og nyskapende forskningen jeg støtte på der, var det nesten som å komme I paradis. Der gikk det altså, når man kom dit, så var det startet klokken 9 om morgenen. Det gikk cirka 10 sesjoner parallelt. Det var vrint å velge noe, det som var aller mest interessant, for det var så mye som var interessant. Og så var det nesten umulig å finne et tidspunkt på dagen hvor det ikke var noe interessant som man kunne gå og spise lunsj. Så det... Men med de synspunktene og metoden jeg har lært fra USA, så jeg blitt meget godt hjulpet. Fra annen forskning skal jeg nevne et eksempel som viser at man må se på tall på den rette måten. I det 20. århundre ble det drept vel 200 millioner, og det har fått mange, dere kan se I aviser for eksempel, at de beskriver det som det best bloddryppende verden har opplevd. Men det de ikke tenker over, det var at verden da gjennomsnitt hadde 2,5 milliarder innbyggere, mens man I eldre steinalder hadde anslagsvis 10 millioner innbyggere. Det som må telle, det faren for å bli offer for dødelig vold. Og det ble folk minst dobbelt så ofte I eldre steinalder. Det ser man av opplysninger som blitt samlet og skjelettet fra den tiden.
Men jeg kan kanskje også komme en advarsel om at man bør tenke som før man bruker statistikk. Da jeg begynte på politihøyskolen, skulle jeg være med politiet ut på tre patruller for å se hvordan de arbeidet. På den første patrullen med folk fra Majorstuen kom jeg til åstedet for et såret offer for et væpnet ran ved bruk av skytevåpen. På den andre patrullen, også fra Majorstuen, kom jeg til et selvmord i Sleddalsveien, aller nederst, omtrent tvers overfor Majorstuhuset der. Og på den tredje patrullen med folk fra Ski kom jeg til et drap, det ved hjulet, der offeret fremdeles var i live og ventet på helikopter. Så man tenker på hvor sjeldne slike ting er. La oss si 40 drap i året, kanskje 10 ganger så mange selvmord, og ikke stort flere ran der det ble skutt. Så var man fristet til å gjette på at å oppleve disse tre tingene i løpet av 3-8 timers patruller var så ørliten at det måtte være arrangert av politiskolen for min opplæring. Det var også noe jeg spurte med den gangen. Ja. For å runde av dette da, når det gjelder drapet, så kan man moralt sett ikke si at det var ufortjent, fordi vi ble snart klar over at drapsmannen var sønn av en mann offeret hadde drept, og hvis kona hadde hatt et forhold til og brukt bilder til å presse, så det var en nok så uspiselig type som ble skutt der. Altså. Ja, så kom det nok en ting som jeg kom til å understreke flere ganger, og det er at jeg har god nytte, at jeg ikke er arbeidssky, men at jeg, for å si det slik, er en pirk som tar vare på all informasjon som kan tenkes å komme til nytte. På den måten har jeg kommet til resultater som var mye mer nyskapende enn jeg først hadde regnet med. Jeg hadde et visst håp noen ganger og så videre om et eller annet, men så viste det at resultatene var helt andre enn de hadde ventet, altså. Det kan man kanskje kalle flaks, men flaksen hadde ikke kommet om jeg ikke hadde vært en pirk, og det skal jeg si mer om. En viktig grunn til at man må være pirket, det er at det alltid vil være mange alternative forklaringer, og da gjelder det å få tettet igjen hvert eneste hull, slik at de dårlige forklaringene blir kverket før de kommer seg gjennom disse hullene. I slike tilfeller bør man også vurdere saksforholdet, ikke bare mot kildene, men også praktisk. Kunne det ha vært sånn i virkeligheten? Et eksempel jeg skal si mer om senere, var hvordan kongen kom til i strafferetten. Var han der fra først av, eller kom han til senere? Siden begge de viktigste artiklene jeg bygger på er lagt ut på internett av historielaget, skal jeg konsentrere meg om å trekke frem noen punkter som gjør at man kan se emnet i riktig perspektiv, og dessuten se måten jeg arbeider på. Den viktigste av de to artiklene handler om strafferetten i senmiddelalderen og frem til 1500-tallet. Det er nemlig grunn til å trekke en skillelinje en gang i løpet av denne tiden, altså siste halvpart av 1500-tallet. Fordi da ser man endringer som etter hvert former en annen rett enn middelalderens. Man kan merke seg følgende. For det første blir adgangen til å gjøre opp for drap med erstatning av bot litt etter litt begrenset, og noen drapsmenn må da bøte med livet, og til sist nesten alle. For det andre blir fengsel, det vil si straffarbeidet, innført. Og skulle jeg gjette, så er det for seksualforbrytelser som ellers vil bli straffet med døden eller en meget høy bot. For det tredje får vi de første trolldomssakene, altså hekseprosessen om dere vil. De kommer da i 1570-årene vel. Og antallet ofre for dem vokser utover på 1600-tallet. For det fjerde får vi de første straffesakene for kvinners drap på sine nyfødte spedbarn.
Det finns ingenting i mitt material om det. Jeg har en sak hvor en kvinne ble dømt til kirkemot. Hun hadde etterlatt sitt nyfødte barn ute i skogen hvor det ble spist av en bjørn eller sånn, eller hun hadde blitt skremt. Hun fikk kirkemot for det, men altså ikke noen vertslig straff. Så for det femte så ble bygdetingene pålagt å skaffe seg en skriver før hadde alt foregått muntlig. Og etter hvert skyver denne skriveren, sorenskriveren som han senere blir, lagretten og tinghalmuen ut av rettspleien, slik at han blir enedommer med Kristian 5.s norske lov i 1687, unntatt i saker som gjaldt liv og ære. En kollega og venn av meg hadde med å se århundrene i farger. 1500-tallet var rødt, men 1600-tallet var svart. Og jeg skjønner hva han mente når jeg tenker på trolldomsprosessene og 30-årskrigen. At jeg var interessert i strafferett og kriminalitet skyldtes ikke bare at jeg var ansatt på Politihøgskolens forskningsavdeling, men også at jeg hele tiden har vært mer opptatt av livet til folk flest enn av fremstående enkeltpersoner. Det er derfor økonomisk historie kommer som nummer to av mine interesser sammen med historisk demografi. Det skal jeg si litt om senere. Strafferetten er viktig, fordi den setter rammene for folks atferd, og kriminaliteten viser hvor ofte noen går utenfor rammene. I tillegg kommer, når det gjelder Norge, at strafferetten ikke ble formet av landets ledende og viser deres syn på rett og galt. Det var, som jeg senere skal komme til, formet av folket selv på de 300-400 bygdetingene som landet var delt opp i. Og det er folkets syn den viser.